Hei, velkommen til Hitfaktor. Mitt navn Joakim. Og mitt navn Jan Stian. I dag skal vi ha en liten guide for nybegynnere, hva utstyr de trenger. Og først starter vi med pistoler. Det heter dynamisk skyting, og skyting, da er det innebærer det våpen. Så pistoler, Joakim. Du er jo CZ-skytter. Ja. Jeg skyter CZ i production. Grunnen til at jeg skyter CZ er for det var det jeg begynte med, og det er det jeg trives med. Så veldig mange skyter CZ i dag, og det som gjør det enklere å velge CZ er jo at veldig mange har deler på banen, for eksempel. Så er det en rimelig inngangsbillett. Og du skyter jo Tanforio. Ja, det er... kan nesten kalle det en italiensk versjon av CZ-en. Det er jo da samme prinsippet, og jeg vet ikke hvorfor jeg gikk for Tanfoglio, det var bare det jeg ville. Det her er to av de litt dyrere pistolene som du kan, når du kan starte med dynamisk i production. Når du starter i production, så vil jeg anbefale kanskje å skyte det du har hvis det er godkjent. Glock for eksempel er et glimrende nybegynnervåpen i dynamisk. Der er folk som vinner med Glock, så det er ikke noe galt med å starte med en Glock, men det her som sagt er det vi skyter med. Det finnes forskjellige klasser innen dynamisk. Den mest vanlige klassen å starte med, det er production. Veldig mange har pistoler som er godkjent for production allerede, så det er en grei inngangsbillett. Og uansett hva pistol du har, det finnes alltid en klasse innen dynamisk du faktisk kan bruke den. Om man er konkurransedyktig i den klassen, det har ikke så mye å si. Du er der for å lære i starten, så ta med deg den pistolen du har, og skyt. Når du begynner i dynamisk skyting, så trenger du en del utstyr. Og noe av det første du må se på er hylster. Her har vi et vanlig Kydex-hylster. Det er ikke noe sikring på det hylstret. Det eneste du gjør er å trekke rett ut fra hylstret. Det er enkelt å bruke, det er billig, og så tåler det ganske mye. Du har flere typer Kydex-hylster. Her er det fra Ghost. Sist gang jeg sjekket så kostet det 800 kroner. Så det er en billig inngangsbillett til å kjøpe hylster, og det fungerer like bra som de mer avanserte hylstrene. Man har race-hylster, der hylsteret låser rundt avtrekkerbøylen, og man har en lås som man da vipper opp, og da kan man bare trekke rett opp. Det er mer dyrere hylster, men er det verdt det? Vel, hold på du lenge og vil ha det råeste utstyret, så er racehylster veien å gå. Men fremdeles, veldig mange som holder på lenge, de sverger til Kydex-hylstra. Det er egentlig hvor mye penger du har lyst til å legge i det, så valget ditt. Noe annet som er veldig viktig når du begynner er magasinholdere. Der er det også veldig mange forskjellige typer. Jan Stian skyter med magasinholder fra Ghost, og du kan jo... Ja, det er veldig enkle. Det er rett og slett bare et plastskjelett som der er skrua og en liten sånn fjær inni, så setter du det bare ned i. Jeg har montert mine med det som kalles bullets out, det vil si at kulene er ut ifra meg. Når du kjøper deg her, så følger det med to av disse her er plasthylsene, kan du kalle det. Og den ene er den veien der, og den andre er sånn jeg har montert det, med kulene ut. Jeg foretrekker den veien her. Hvilken vei man foretrekker, det er veldig individuelt egentlig. Men det du trenger er tre stykker minimum. Jeg har til dags dato ikke trengt mer enn tre stykker. Så de som bruker 5-6, de skyter gjerne en annen divisjon, vil jeg si. Hvis du ikke heter Joakim da. Joakim bruker mye.
Belte er det veldig viktig at det er et stivt belte. Det her er i to deler. Det er et innerbelte. Det her fester du inn i da bukselinningen din, disse her beltehempene. Hempene, ja. Der var ordet. Minimum tre. Ja, og så setter du det her utenpå og låser det fast med borrelåsen. Enkelt og greit. Ja. Det er viktig at det er stivt, fordi at når du da drar pistolen opp, at det da ikke flekser, og rett og slett gjør det ukomfortabelt når du trekker. Du skal bære en del vekk. Så. Ja. Når du har masse ammunisjon her, så vil det også begynne å sige hvis at du da ikke har et stivt belte. Når det gjelder personlig verneutstyr, så er det to ting som er viktige. Det er briller og hørselvern. Aller først så ser vi på hørselvern. Der har vi tre typer du kan velge mellom. Det er passive, som bare er gode, altså vanlig hørselvern, uten noe tull, enkelt og greit. Demper veldig godt. Så har du aktive hørselvern. Det vil si at du har mikrofoner her som tar opp lyden rundt deg, så du hører hva RO'en og de andre rundt sier, men det stopper ut farlig lyd, som skuddsmell. Noe annet som du kan bruke er sånne formstøpte hørselvern, altså plugger. Det finnes vanlige, dette er Surefire plugger, som bare stikker inn, det var veldig behagelig. Og sånne formstøpte, det kan du få folk til å gjøre, eller du kan gjøre det selv. De her sånn er kjøpt på Clas Ohlson for 199 eller sånt da. Og det er sånne her. Altså det er samme merke som lager de. Hvis du ikke vil ha rosa, så har de tan på Clas Ohlson til 200 kroner. Jeg foretrekker plugger ute, og bruker passive hørselvern, altså sånne uten inne, i tillegg til plugger. Og hvis jeg... Det er egentlig det. Jeg foretrekker aktive hørselvern. Det gjør at jeg hører bedre RO, og det fjerner kun skuddlyden. Når jeg er inne, så dobbeltplugger jeg, det vil si jeg bruker aktive hørselvern i tillegg til noen formstøpte plugger. Det kan være en fordel å dobbeltplugge inne, fordi at da blir lyden såpass mye kraftigere, og er det en ting vi trenger, så er det hørselen vår, så pass på, beskytt deg selv. Briller er absolutt påbudt i dynamisk. Det finnes utrolig mange forskjellige typer. Vi kan ta noen av Oakley sine først. Det her er M-Frame fra Oakley. Den er veldig mye brukt. Den har utskiftbare glass, som er veldig greit. Så du kan få kjøpt flere forskjellige typer glass. Det her er en modell som har eksistert veldig lenge, og jeg har brukt helt frem til jeg gikk til innkjøp av Tombstone. Tombstone er den aller siste brillen til Oakley. Den er rett og slett laget for skyting, og kan byttes glass veldig enkelt ved å bare ta ut disse her dingsene. Binnene. Og gå over til et annet glass. Så den er den jeg personlig foretrekker. Jeg har tre forskjellige typer. De jeg begynte med var de her. Det er altså Forsvarets splintsikre briller, som bare noe jeg hadde liggende. Så det trenger ikke være veldig dyrt, brillene du skal ha. Men for egen komfort så er det greit å legge litt mer penger i brillene. Så da gikk jeg til innkjøp av de. Det er Bollé. Det er også utskiftbare glass, som Jan-Sians sa. Og da får du med da både sorte og gule glass. Jeg foretrekker alltid å skyte med klare glass. Etter en stund så gikk jeg over til de her, som er Rudy Project.
for jeg bruker jo briller, og da måtte jeg ha innsatser. Og de eneste Oakley sine Tombstone tar ikke innsatser, eller så hadde jeg gått for de, for det er veldig ålreite gode briller. Men jeg gikk for Rudy Project med sine innsatser. Her får du også med utskiftbare glass i mange forskjellige varianter. Og du får også kjøpt kit som kun er brillene, hvis du ikke vil legge så mye penger i det. Nå har du våpen, du har en rigg, altså hylster, magasinholder og belte. Og du har hørselvern, og du har briller. Da er du nesten klar for å begynne å skyte. Det siste du trenger er magasiner. Minimum 4 magasiner. Du har 3 i beltet, og så 1 i våpenet. Da klarer du deg gjennom de fleste stagene. Jeg har faktisk enda ikke kommet over en eneste stage der jeg trengt mer enn 4 magasin, så med 4 magasiner så klarer du det. Som du ser da, så har dynamisk skyttere mye utstyr. Vi kan kalle oss nærmest utstyrhore. Det er vel den riktige terminologien. Det er mye utstyr som er kjekt å ha, og det er mye utstyr som du kanskje må ha. Men det er ikke alt utstyret du virkelig behøver. Du kan jo begynne med å oppbevare pistol. Ja, når du starter å skyte, så er det veldig greit å ha noe spesifikt, å ha pistolen i veska eller baggen, av 2 grunner. Det ene er at da driver ikke han og slår imot andre harde ting ned i baggen. Og når du kommer frem til konkurranser, så tar du den her ut av veggen, går bort i safety zone, legger den ned, da putter pistolen i hylsteret, for da slipper du å ta med deg hele baggen bort. Det er bare en enkel liten ting. Den finnes i 2 generelle versjoner. Det er sånne soft og de harde. Som ofte så kommer pistolen din i en sånn hard case. Den kan du gjerne bruke. Så det er noe jeg vil anbefale. Videre så har vi jo da for eksempel sko. Skotøy er jo ganske viktig. Vi løper rundt og skyter. Vi løper rundt med et våpen i hendene. Både jeg og du skyter med sånne sko. Ja. Det er Salomon Speedcross. Det som er fint med disse kontra joggesko, det er at her har du grove såler med masse mønster. Det er egentlig trail-løpesko. Så her får du masse grep i terrenget. Og gress og sånne ting da. Det mest vanlige man skyter på er jo enten grus eller gress, og disse der gir deg litt bedre grep enn joggeskoer gjør. Det handler jo også litt om selvtilliten da, når du løper rundt og vet du kan stoppe eller kan runde et hjørne i full fart. Selv for meg som er en 3 ganger størrelsen av Jan Stian, så 2,5. Så holder jeg grep med de skoene her. Begynte jo med joggesko, og kjøpte fort sånne sko for å håpe å gå på trynet. Og du går kun på trynet en gang med ladd våpen i handa, før du skjønner at det er grep som er ting igjen. Pussesaker. Noen vil kalle det helt nødvendig, men har du Glock så er ikke det helt nødvendig å ha pussesaker. Men det finnes i flere forskjellige varianter. Som regel har du pussesaker. Men hvis det ikke så finnes det, sånn som den her, en veldig grei liten veske fra Otis. Grei å ha med seg i baggen. Og når du kommer hjem igjen, rett og slett å pusse den. Hadde du en versjon av den? Ja, jeg er fra Double Alpha. Her så har jeg med, får du også med en matte du kan skru på. Det er med alt av verktøy du trenger, og oljer og det som er. Utstyrsfore. Ja. I tillegg da, så siden jeg er litt feminin av meg, så har jeg sånne legehandsker, holdt jeg på å si. Tolverhandsker. For å slippe å få da mye møkk på fingrene, hvis at jeg må innimellom, eller midt på dagen, ut og skru på våpenet, så kan jeg heller dra på meg de, så slipper jeg å få olje på fingret når jeg skal skyte videre. Ja. Så er det ingenting som er kulere enn å legge ut video av at du skyter.
Enten kan du få noen til å filme deg med et mobilkamera, eller du kan sette et GoPro-kamera på hodet. I description på videoen under her, så får dere se hvordan jeg fester det her på hodet. Så se på den når dere er ferdig. Jeg bruker vanlig GoPro Hero 4 med et pannebånd, ikke vi kaller det. Ja. Som da får god video fra første person. Men som Jan Stian nevner, så kan du også få andre til å filme. Begge deler er jo ja, godt å ha. Kurant. Men det du kan begynne med når du først begynner å skyte, er å se på deg selv i tredje person. Mm. Da vil du se alle bevegelsene du gjør, og ting som du kanskje ikke vet du gjør. Ja. Så hvis man har sånne pusehender som meg, så får man rett og slett vondt av å drive og lade kontinuerlig. Så jeg har kjøpt med en sånn liten fin sak, der du rett og slett bare drar rundt, og så drar ned der, putter du kulene ned i, og slipper for hver, putter kulene ned i. Sparer det for mye tid og krefter, når du skal lade såpass mange magasiner som du skal i dynamisk. Når vi snakker om hender, så kan det være greit å ha med seg noen handsker eller votter på skytebanen. For det hender jo det er litt kaldt, det kan hende det er vått, det regner jo ofte i Norge. Så hold fingeren varme, så funker de utover hele dagen. Yes, timer er også greit. Man skal jo ha et resultat av det man skyter. Timere kan man få i klokkeversjoner med mikrofon på klokka, eller man kan få en sånn, Jørgen. Ja, jeg bruker den veldig mye, bare fordi det er enkelt å sette den på buksa og løpe rundt etter folk. Så har jeg også en sånn klokke, som jeg bare rett og slett ikke har lært meg å bruke. Men når du begynner å skyte, når du står på banen alene, så kan det være greit å ha en sånn timer som får opp, som tar opp alle skuddlydene dine. Mens det finnes jo også apper i dag. Ja, det gjør det på telefonen. Ja. Og det fungerer jo godt når du tørretrener for eksempel. Du kan skru ned lyden hjemme så du ikke vekker hele huset. Så snakker vi om briller i sted. Det er veldig greit å ha med seg noe så du kan pusse deg brillene med. Jeg har en lei tendens til at når dagen går utover og jeg har skutt en del og sånn, så glemmer jeg at jeg har på meg brille og skal klø meg i øyekroken, og det blir stort fettmerke midt på der jeg skal se. Så her er en enkel sak fra Oakley. Du børster over, det her er en vannløselig sak, og så har du en klut inni her. Så et eller annet form for pussemiddel for brille er veldig greit å ha. Hva du har lyst til å ha? Ja, nå har jeg masse igjen. Den utsynsjorda, vet du. Du kan bare begynne med grip og... Ja. Når du er ute og skyter, så er det jo kjipt å reise helt til andre siden av landet og åpne gårdene. Du knekker kanskje en fjær. Det kan skje. Eller andre ting. Så jeg har alltid med meg et delekit. Her har jeg alt jeg trenger, og sannsynligvis veldig mye mer. Men jeg har også med meg to pistoler. Det er fordi hvis den ene kneler etter en stage, eller på en stage, så er det bare å bytte pistol. Og så kan jeg fikse den andre i lunsjen, for eksempel. Men så har jeg alltid del hjemme. Så hvis du er på en konkurranse, og det er et eller annet galt som skjer, så trenger du ikke den sånn, du vet hvor du skal gå. Og det er jo litt tilbake til det jeg sa i sted, med å velge et våpen som, eller jeg valgte et våpen som mange bruker, nettopp på grunn av det her, at sannsynligheten er stor for at noen har et sånt kit, eller har løse deler av det du trenger. Når du er på trening, kanskje du velger å lade selv. Da er det greit å ha en sånn pose som du kan putte tomhylsen din oppi. Når du er på vei hjem, så er det høl i bånd, så du får ut all skitten da.
Det er også mange som bruker den her til å ha ammunisjonen i, også på match. Jeg gjør det. Ja. Jeg har gjort noe lignende før. Før så brukte jeg en sånn, og hadde ammunisjon i. Bare gikk 1000 skudd oppi der. Men etter jeg hadde, jeg la det jo selv, det gjør du da. Og det hender jo at dessverre at man er ikke helt perfekt. Og? Et par ganger så gjør man feil. Så jeg gikk over til å bruke sånne på match. Og jeg da legger ammunisjonen, ferdigladet ammunisjonen her. Og da kan jeg også se, da får jeg enda en mulighet til å se om det er noe gærent på ammunisjonen. I tillegg så vet jeg alltid hvor mye ammunisjon jeg har igjen. Så har jeg med meg 400 skudd, så har jeg med meg 4 sånne, så er det lett å telle hvor mye du har igjen. Jeg bruker begge variantene. Jeg har med meg all ammunisjon i deg der. Så når jeg da skal begynne å lade magasiner og så videre, da tømmer jeg derifra over i en sånn pose. Fordi at jeg synes da er det enklere å bare gripe ned i og få med seg en håndfull ammunisjon for å putte i magasiner. Den boksa er vanskeligere når du da skal rett og slett gripe ammunisjon ut av. Ja. Det er som sagt bare kjekt å ha. Så. Yes. Og så ser jeg her, Joachim, ja. Liquid Grip og Grip. Ja, det er veldig kjekt å ha. Når det er varmt ute, når man ikke har behov for handsker, så er sjansen veldig stor for at du blir svett på hendene. I hvert fall jeg blir med en sånn her. Det er flytende magnesium som du smører ut i hendene. Akkurat den varianten her er noe som styrkeløfter bruker, som jeg bare har prøvd ut masse forskjellig. Det den gjør er at han tørker ut hendene dine og gjør at du får godt grep på pistolen. Men det som er viktig med den her, kontra, jeg har også prøvd noe fra klatremiljø, som er litt mer, jeg opplever at den er mye fetere og at han støver mye mer. Og det som skjer da, er at da får du masse sånn støv på magasinene, og da får du det overalt, og da dette magasinet treikt ut. Så en sånn, enten liquid grip, en grip, eller den her, som heter, selvfølgelig klistret over, ProGrip, de er veldig gode. Så en av de... ProGrip er vel den som er mest vanlig å bruke? Ja. ProGrip og Liquid Grip i USA er veldig, veldig mye brukt. Det er samme, den Grip er samme greie. Den her, mikrofon, eller? Den bruker du til å rense magasin med. Det finnes litt forskjellige typer av den her. Den her er med en sånn pigg i bakenden. Hvis du skal kjøpe en sånn, så må du se på magasinet ditt. Trenger du den piggen for å åpne magasinet ditt? Eller har du magasin som er mulig å ta ned uten verktøy? Mens CZ-magasiner, som vanlige originale, har en plugg her, som må trykke inn der for å demontere. Så det er verdt å tenke over. Og den bruker du da, du demonterer magasinet, kjører den gjennom for å få ut grus og gress og skitt. Ja, for når du driver og skyter, så dropper du bare det magasinet ut av pistolen din, og det går ned i dritten, og da så begynner du å lade ny ammunisjon i et drittfylt magasin, det er å be om trøbbel. Så, ikke gjør det. Nei. Hvis jeg er inne på magasinet, så har jeg en sånn taske som jeg har magasinet min i. Her fyller jeg opp alle magasinene med, siden jeg skyter production, så fyller jeg alle sammen med 15 skudd, og putter inn her. Da er det bare å ta ut og fylle og ta i beltet. Og når jeg da har skutt en stage, så legger jeg de magasinene ikke inn i strikkene. Så da, når jeg er ferdig med å skyte, så legger jeg bare magasinene oppi her, og da vet jeg at de må fylles opp. Så det er også en ting som er kjekt. Åha. Ja. Ja, vi er inne på magasiner. Dette er en silikonfille. Den tørker av magasinet med. Har du prøvd sånn? Nei. Nei.
Som vi nevnte, så slipper du magasinet i for eksempel sand. Mm. Og da er det fint å ha en sånn fille og tørke magasinet utvendig med. Og da glir det også lettere i magasinlommer og inn og ut av åpnet. Mm. Så det kan også være verdt å tenke på. Så er det litt å tørke det med. Ja. Det tørker svette, tørker av annet du trenger å gjøre. Underlag når du skal rense en pistol, samme det, en liten klut-strek håndduk er veldig greit å ha. Den her bruker jeg på pistolen når den sitter i hylster. Grunnen til at jeg bruker den er fordi, rett og slett, at jeg ødelegger t-skjorta mi når jeg skyter, hvis jeg ikke bruker den. Baksiktet er ganske skarpt, mm. og da skjærer det inn i t-skjorta og ødelegger t-skjorta. Det er hovedgrunnen. En annen ting er at du får, hvis det regner eller er veldig støvete, så beskytter du våpenet for vær og vind. Ja. Yeah. Og siste? Kanskje det viktigste? Det er treningsdagbok. Inne her står alle mine dypeste hemmeligheter. Mm. Fra match. Yep. Så det jeg gjør her er på en match så skriver jeg ned tanker før, altså når jeg kommer til matchen, og før stage, og rett etter stage. Så får jeg ned alt sammen, så kan jeg komme hjem, og så kan jeg analysere tanken som jeg hadde. Mm. Gjør du det? Nei, det gjør jeg faktisk ikke. Det er noe som man kan bruke som et verktøy for å bli bedre. Mm. Få orden på tanken. Kanskje derfor det ikke er så god, da. En annen ting som er greit for de hjemme, mm. hvis du har samboer, så er det en kalender hvor jeg da skriver inn alle matchene som jeg skal på. Så da er det lettere for å holde styr på. Så kan du også skrive opp her hvilke, altså du kan skrive opp torsdag den 17. Mm. så skal jeg trene, og da slipper du ikke unna. Nei. Så har du noen hjemme, så pass på deg. Det er dynamisk, tar veldig lang tid. Så det er egentlig siste tipset fra oss. Ja. Så se videre på andre videoer, så kommer det mer fra oss. Så snakkes vi. Skulle jeg sagt, ha det nå? Ja. Ha det.